Da den på. Yes. Vaksinasjoner er en del av livet for oss mennesker. For de aller fleste i hvert fall. Og vaksinasjoner, det har bivirkninger, og det tenker vi at vi må akseptere. Vi er kjent med dette. I studio har jeg homeopat Gro Lystad. Du har vel ikke helt den her tanken om at vaksinasjoner må vi ha, og at bivirkninger er bare å akseptere? Nei, det er veldig, veldig mange år siden jeg hadde den tankegangen. Den hadde jeg før jeg begynte å sette meg inn i det. Og det skjedde tilfeldig i ca. 1988, hvor jeg ble kontaktet av en 20 stykker som skulle reise rundt i Østen, Afrika, og de ville ikke vaksineres, de var antroposofer, og de hadde med seg barn, og de skulle reise et halvt år. Og de ba meg å sette opp et opplegg for dem med homeopatiske midler, sånn at de var forberedt på de stedene de kom til. Og det var første gangen jeg begynte å sette meg inn i alternativet til vaksiner, og hvordan man med homeopati faktisk kan forebygge en sykdom ved å ta et middel før man går inn i et område som har en spesiell epidemi. Og da blir man ikke smittet. Så det var min introduksjon til dette her, og egentlig en av de første gangene jeg tenkte at kanskje man ikke behøver vaksinasjon. Men er ikke det litt av det samme dag, at du på en måte gir et middel, et preparat, som skal virke i forkant av homeopatisk, og man tar en vaksine, et preparat som skal virke i forkant av? Jo, det eneste er at vaksinasjon virker ikke, sånn som jeg ser det. Nei. Du har masse beviser på det. Og en av de første som faktisk sa det, det var en vitenskapsmann som heter Antoine Béchamp. Og han arbeidet ved Lille i Frankrike, universitetet der. Han levde på samme tid som Pasteur. Og han var den som oppdaget bakteriene. Og han sa følgende: bakterier er ikke årsaken til sykdom, og derfor kan hverken serum eller vaksiner forebygge eller kurere en eneste sykdom. Dette er veldig lenge siden, og han var rett og slett allerede den gangen klar over det. Og vi har en forfatteren av celleteorien som heter Rudolf Virchow. Han er enig, han sier: bakterier søker sitt rette element, nemlig sykt vev, og er ikke årsaken til sykt vev. Så vev er allerede sykt når bakterien kommer? Ja. Riktig. Så i stedet for å pøse på med da en masse tungmetaller, for altså, vaksinene er dyrket. De er dyrket på kyllingfostre. De er dyrket på apenyrer. De er dyrket på menneskefostre. For eksempel de aller fleste vaksinene som da er dyrket på kyllingfostre, da kommer allerede når det er 3 måneder gammel, så kommer det fremmede proteiner inn i barnets organisme som virkelig skaper allergier, og da igjen kanskje spesielt allergi mot vaksiner som er dyrket på kylling. Så har du det gående, og vi ser at etter vaksiner så kommer allergier, astma, alle mulige nevrologiske sykdommer, diabetes hos barn, flere og flere, flere ADHD, sykdommer, ADHD, ja. Autisme, ja. Som vi nå vet er knyttet til vaksiner, som man får mer og mer bevis for av at vaksiner rett og slett ikke virker. Jeg tror jeg skal prøve å lage et bilde. Altså man lager, når man lager en vaksine, så lager man på en måte la oss si influensa, da lager man et influensavirus, injiserer man influensaviruset inn i kroppen, for at kroppen skal begynne å lage forsvarsmekanismer mot dette. Så da har man allerede da initiert noe som gjør kjøttet sykt, ja. For at det da skal komme en behandling, ja. Som skal gjøre det friskt igjen. Ja. Hvor er det forskjell på homeopatien når man bruker homeopati? Homeopatien styrker kroppens egne celleblevende krefter. Uten å gjøre det sykt først? Uten å gjøre det sykt. Riktig. Ja. Så det er hele forskjellen. Og, men det er en ganske stor forskjell. Man sykegjør det ikke først. Det er en veldig stor forskjell. Og vi har nå mer og mer tall som kommer etter hvert. Vi ser for eksempel difteri. Altså de fleste sykdommer ble utryddet før vaksinene kom. Opp til 95% av alle sykdommer vi vaksinerer mot i dag, bortsett fra influensa som kommer årlig, var utryddet,
utryddet, mer eller mindre, før vaksinene i det hele tatt kom i kraft. Og det skyldes rett og slett hygieniske forhold, hvordan kosthold er, altså i land med krig og sult og nød og dårlig hygiene, dårlig mat, er der epidemiene oppstår. Og hvis man er i stand, har selv en kropp med et godt immunforsvar, så tar man seg av de sykdommene som kommer på en grei måte. Og med homeopati så er man jo helt sikker, da har man et hjelpemiddel som er helt uvurderlig. Men vi ser det for eksempel i 1990 så oppstod det 1200 tilfeller av difteri i Russland, vinterkrigsområder. I 1993 6000 tilfeller av difteri i Russland, og alle disse var vaksinerte. Det hjelper ikke. Vi ser det for eksempel meslinger. Selv WHO går ut og sier at de som får meslingvaksine har 15 ganger større sjanse for å få meslinger enn de som ikke har det. Altså hele vaksineindustrien må være bygget på antageligvis en godtroenhet fra mange sider, men også en helt kynisk utnyttelse av mennesker på grunn av økonomi. Det er milliardindustri. Og jeg tenker at der måtte vaksiner og tanken om vaksiner kom fra, at det var på en måte en god hjerta intensjon en gang det, i tiden? Det tror jeg det var. Ja, det fordi de er inne på det. Ja. Og den homeopatiske metoden er mye mer riktig. Den bygger på likhetsprinsippet. Men det er rett og slett feilslått. Og veldig mange av de som oppfant vaksinene, for eksempel Jonas Salk, han sier at det var rett og slett så feilslått. Det var feil. Men allikevel fortsetter dette, for dette er en pengeindustri. Og mange sykdommer blir rett og slett vedlikeholdt på grunn av vaksinene. For eksempel i Karibien i år 2000 var det en poliovaksine som skapte over 120 tilfeller av polio, som igjen spredte seg og smittet andre, hvorav masse ble lamme og mange døde. Og det var rett og slett en poliovirus som muterte i vaksinen. Og dette ser vi hele tiden, selv i våre dager. Og mer av det ser vi at det kommer andre, for eksempel kikhostevaksinen. Den kikhosten som er nå, det er ikke den kikhosten man vaksinerer mot, det er en mutert form. Vi har masse kikhostepasienter. De er vaksinert i hele gjengen. Vi tar et eksempel som du sikkert alle sammen, eller aller fleste husker, og da skal vi gå til viruset. Det er fugleinfluensa. Ja, jeg må vel tøft opp å si hypen. Altså det hysteriet som kom for ikke lenge siden, fugleinfluensa. Og en nasjonal vaksinesenter i USA lå vel i front på å pushe dette. Norge som land kom med og kjøpte opp store lager. Jeg var en av de som ikke tok, og jeg er sikker på at ikke du heller tok. Nei. Men hvorfor i alle dager blir det da sånn hysteri, sånn at folk føler seg skyldige for at de ikke har tatt vaksine, sånn at de løper for å vaksinere barna sine? Vi faller sammen, rasjonelt. Ja, altså det er et såpass godt, hva skal man kalle det, hysteridannende grunnlag, ved å gå ut i aviser, gå ut fra... Jeg mener, regjeringen går ut, og det er unntakstilstand, og det er ingen som tenker på at for eksempel svininfluensaen som var nå, det er noen som dør av den, men det er ingen av de er friske på forhånd. Altså det er folk som har transplanterte organer, som går på immunoppressive midler. Det er folk som er så syke at de tåler ikke. De tåler ikke en forkjølelse engang. Da kan de dø. Mens vaksinene har skapt like mange dødsfall blant friske mennesker som det er dødd av de som virkelig ikke tåler noen ting. Så den svininfluensaen har ikke vært noe sånn spesielt sterk i det hele tatt. Det er rent hysteri og propaganda. Og det må jo være økonomi og penger som ligger bak det. Kanskje også en viss redsel
Jeg tror kanskje legene ikke forstår at det er bedre å styrke kroppen enn å ytterligere svekke det med vaksiner. Jeg kan tenke, enten jeg har noen sesonginfluensa, svininfluensa eller fugleinfluensa, så er jo dette, tenker jeg da, i hvert fall tilstander som du sier, en frisk kropp kan håndtere på en god måte. Og da må du tilføre enten god mat eller apelsinjuice eller homeopatmidler, så funker den organismen som da jeg er på en mye bedre måte. Ja, og en god influensa, altså nå som man ikke får barnesykdommer lenger, for eksempel, så må jo barn ha kanskje 100 omgangssyker og forkjølelser for å få immunisert seg. Mm. Det skal man jo. Men en bra influensa med høy feber er egentlig kanskje noe som erstatter en barnesykdom, som gjør at du får immunsystemet ditt godt på plass. Og det er å være hjemme, hvile, gjerne gå til noen fat eller alternativ medisin. Men folk har ikke tid til det. Folk har ikke tid til at barna skal være syke en uke. Man skal på jobb, men det er ikke et sånt samfunn. Og dermed så gjør man også, bruker tiltak som er rett og slett skadelige. Og febernedsetter midler. Selvfølgelig skal man bruke det hvis feberen blir så høy at det blir fare på ferde. Men en god feber er veldig immuniserende. Mm. Og en virus kanskje dør på 39,5. Og hvis man da bruker febernedsettende midler, som man aldri får over 38, så blir man gående der og hangle. Blir kronisk dårlig, kronisk et eller annet. I stedet for å få lov å få et godt immunsystem, og brenne ut en bakterie, immunisere seg, virus. Ja, for jeg erfarer man, selv, eller opplever selv når jeg har en da influensa, som jeg gjerne vil ha en gang i året. Mm. Svette litt, ha feber, som du sier, få dette ut, jeg har det som en utrenskning i kroppen min. Så kan det henge mange bilder på. Oppdatering av harddisken. Godt eksempel, ja. Mm. Oppdatering av harddisken. Så jeg vil gjerne ha, men det må gjerne være en 3-4 dager, det holder på en måte med det verste. Ja. Og så er det greit. Men da føler jeg meg friskere etterpå, jeg føler meg klarere. Ja. Og mer klar til aksjon. Du får brent ut ting. Men sånn avslutningsvis, Gro, skal vi da si det at nei, vi trenger ikke vaksiner? Ja, er det så hardt? Skal vi si det så hardt? Jeg mener det så hardt. Vi trenger ikke vaksiner. Det er det vi trenger minst av alt. De virker ikke. De er ekstremt skadelige. De står for alt som finnes av neurologiske sykdommer. Mm. I USA så er det opprettet en hospice for døve spedbarn. Og det er 53 000 spedbarn dør i USA årlig. Og dette er et nytt fenomen. I USA får de 63 vaksiner. I Norge er vi oppe i 35. Og blod- og hjernebarrieren er ikke utviklet hos et barn på 3 måneder. Det utvikles gjennom livet. Så disse giftstoffene blir sprøytet rett inn i blodsystemet og går rett inn i hjernen. Og der skaper de spor. Og skaper en hel haug med sykdommer. Det er ikke så voldsomt trist ut. Hospice for døende spedbarn. Ja. Gud, så trist. Altså, det er jo ikke, man skal jo ikke trekke direkte konklusjoner at dette, alt dette skyldes vaksiner. Det gjør det ikke. Nei, klart. Men det er et nytt fenomen. Ja. Og aldri før har det vært en så høy vaksinasjonsrate som det er nå i våre dager. Det er kjempeskummelt. Da sier jeg tusen takk for at du kom i studio, Gro. Bare hyggelig. Flott altså.